Vi spiser sterk mat og drikker sterk. Vi spiser sterk mat. Mat og drikker. I Oslo. Det er et flaskemuseum. Han vil ikke drikke melken sin. Vær så snill og drikke melken din. Uten deg. Jeg er ingenting. Mamma baker alltid. Mamma. Noen hunder spiser grønnsaker. Noen hunder spiser. Hunder spiser grønnsaker. I Oslo er det et flaskemuseum. Uten deg er jeg ingenting.